Øving 3, oppgave 3, det dreier seg om fond, sånn som vi ser på projektoren her. Og finansforetaket fra øving 2 da, det dem vi fortsetter med her. Og vi deler dem inn, fondene, i henhold til svært dårlig, dårlig, middels, god og svært god, i henhold til denne tabellen. Og da første oppgave består i dag, når vi tar 75 fond, og vi skal velge tilfeldig 10 blant dem, så skal vi finne hva sannsynligheten for at vi velger, for at alle i svært god. P av alle 10 svært god. Det det vi skal finne her nå. Og da har jeg lyst til å starte med å spørre, hvilken situasjon dette her? Har dette her noe med observasjoner å gjøre? Har dette her noe med mengde å gjøre? Har det noe med kombinatorikk å gjøre? Med antall mulig og antall gunstige? Eller har det noe med stokastiske variabler å gjøre? Hva dreier den oppgaven her seg om? Det er riktig, det er altså kombinatorikk. Og det jeg vil ha skrevet her, laget en liten tegning som ser sånn ut. Vi har her en situasjon der vi putter 75 fond ned i en urne, og vi skal trekke 10 av vi skal gjøre 10 trekk ut fra denne urna. Og deretter så skal vi da finne ut hvor stor sannsynlighet det er for at alle 10 er svært gode. Av alle de 10 vi trekker, så skal vi finne sannsynligheten for at alle er svært gode. Og hvis vi bare tenker oss litt om da, og ser på det her, og ser på hvor mange er svært gode, og hvor mange svært gode er det vi har, skal vi se om vi finner om vi har formulert oppgaven her. Ja, jeg tror jeg har formulert oppgaven feil, eller på tavla. Det skal være god eller, ja, svært god. Det er det det står. Alle 10 er god eller svært god. Det var det vi skulle finne. Var det ikke det? At alle 10 er enten god eller svært god. Stemmer ikke det? Så av alle de 10 vi trekker, så skal alle de 10 være i en av de kategoriene, god eller svært god. Men god eller svært god, hvis vi ser på det og prøver å få en feeling med hva som foregår, så ser vi at ja, vi har 15. Vi har et lite hjørne her med 15 stykker som er god eller svært god. Og hvis vi skal trekke 10 stykker her, hva sannsynligheten da for at alle de 10 er blant de 15? Forventer dere en liten sannsynlighet eller en stor sannsynlighet? En liten, ja. For det er veldig lite sannsynlig for at når vi trekker alle de 10, så er alle de 10 blant de 15 når vi trekker fra urna. Jeg tror det er en veldig liten sannsynlighet, og så får vi se hvor liten. Hvilken situasjon er det her? Det her er kombinatorikk, altså. Det er urnemodellen. Altså, det har med kombinatorikk å gjøre. Og hva er sannsynligheten mellom kombinasjoner og sannsynlighet? Det er en formel for det. P av alle 10 god eller svært god, det er lik antall, babam, delt på antall, hva skal stå? Antall gunstige på antall mulige. La oss finne den første først. Antall gunstige. For den er kanskje enklest. Og når vi har, ja, før det,
hvordan situasjon er det vi har? Det må vi avklare først. La oss se på det. Når vi foretar oss en trekning her av et fond, for her er, det her er aksjefond, legger vi da fondet tilbake igjen etter at vi har kjøpt den aksjen, eller gjør vi det ikke? Er det med eller uten tilbakelegging? Det er uten, ja. Det er helt rett. Uten tilbake. Og her står det at vi skal finne sannsynligheten for at alle de 10 er gode eller svært gode, men betyr rekkefølgen noe da? Nei. Rekkefølgen betyr ikke noe. Rekkefølgen betyr ingenting. Og da, når vi er uten tilbake, og det er rekkefølgen ikke betyr noe, hvilken situasjon er vi i da? Det stemmer. Og hvis dere nå tar opp det der oversiktsarket som dere fikk av med, og så går vi på side 2 på det oversiktsarket, da ser vi først og fremst at sammenhengen mellom sannsynligheter og kombinatorikk er antall gunstige på antall mulige. Så den er grei. Og hva er situasjon 3-formel? Det var den der. Altså binomialkoeffisienten. Og da kan vi finne antall mulige, og det er antall mulige totalt. Og det er da n over s. I følge formelen så er det n over s totalt, for hvor mange har vi totalt i bøtta? Vi har totalt 75, og hvor mange skal vi trekke av dem? Vi skal trekke 10. Og så antall gunstige. Det er en etter annet pam-pam over pam-pam. Og hvor mange gunstige har vi her totalt av gunstige? For å være i det området her, god eller svært god, hvor mange har vi av dem totalt? 15, det stemmer. Og hvor mange av disse skal være i kategorien? Jo, alle 10 som vi trekker skal være i den kategorien. Og da bare setter vi inn da. Sånn. 15, 10. Del på 75, 10. Og det her er kalkis. Er det noen som har et svar? Nå må vi sette inn det her i kalkisen, så må vi gjøre det sånn. Da må vi skrive 15 NC, eller NCR, mange 10, delt på 75 NCR 10. Og hva får vi da? Veldig lite tall. Hvor lite da? Ja, 3,62 ganger 10 opphøyd i minus 9. Men det her står på kalkisen, så står det sannsynligvis 3,62, og så står det mange tall. E opphøyd i minus 0,9. Er ikke det som står på kalkisten?
Noe sånt. Så E på kalkisten, det betyr 10 opphøyd etter eller annet. Og 0,9 betyr altså bare 9. Så det her en ekstremt liten sannsynlighet. Det var oppgave A. Jeg tror jeg har lyst til å gjøre oppgave B. Er det mange som lurer på den, oppgave B? Ja, da tar vi den. Greit. Jeg tror jeg vil viske litt vekk, for jeg trenger litt tavleplass. Oppgave B. Den går ut på følgende. Oppgave B. Hvor stor sannsynlighet er det for at 4 er middels, 3 er gode, og 3 er svært god? Oi. Der har vi en utfordring. La oss se på det her. Oppgave B. Vi skal finne sannsynligheten at... Hvor mange var det? 4 er middels. 4M. Og... Hva var det andre? 3 gode. 3 gode. Og 3 svært gode. Det er det vi skal finne. Stemmer det? Ok. Skal vi starte med det enkle da? Hva er antall mulighet her totalt? Det er den enkleste. Altså det som står her nede i kjelleren, det er som regel den enkleste. For når vi vet at det er situasjon 3, så er det bare NS, altså 75-10. Og jeg regner ikke ut dette her, jeg tar en mellomregning. Det venter meg til slutt, slik at kalkisen gjør hele jobben. Og antall gunstige da. Det var ikke så enkelt. Hvor mange kategorier har vi her? Hvor mange forskjellige typer kategorier er den spørre etter? Er det 1, 2 eller 3 forskjellige kategorier? Det er 3, ja, for det er middelskategorien, godkategorien og svært god kategori. Så det er 3 kategorier, og det er også sannsynlighet. Så da må vi multiplisere ting, det er sammenhengende ofte mellom og ganging, slik at her er 3 kategorier. 1, 2, 3. Middels, god, svært god. Og vi skal, hvor mange middels har vi totalt i urna vår? I den urna der, hvor mange middels har vi totalt i urna? Vi har 15 middels. Og hvor mange av disse her skal vi da ha som er middels? Vi skal trekke hvor mange av dem hvis dette her slår til. 4. Hvor mange gode har vi totalt? 10. Og hvor mange gode skal vi trekke totalt av de 10 vi har? Så skal vi trekke, ifølge dette, hvor mange gode? 3. Hvor mange svært gode har vi? 5. 5 svært gode. Og av de svært gode, hvor mange av disse totalt 10 vi skal trekke skal være svært gode? 3. Sannsynligheten, antall gunstig på antall mulig, er lik. Det her bruker vi kalkiste. Legg merke til dette. Vi har her 3 kategorier. 3 kategorier. Og da ser vi at hvis vi skal ha 3 av middels, 3 av gode og 3 av svært gode,
Så har vi tre kategorier. Da har vi pam, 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 pam. Og når vi setter inn her, så får vi ca. 2,0 ganger 10 opphøyd i minus 6. Oi, sånn. Nå kommer jeg faktisk utenfor skjermen her, ser jeg. Så da skriver jeg det her. Er lik 2,0 ganger 10 i minus 6, 2 strek. Legg merke til en ting. Ikke skriv ut det her med tall, for det her blir et giganttall. For det som er saken er at dette blir et giganttall, og dette blir et giganttall. Men det ene delt på det andre, det blir ikke så veldig stort. Og det vil jeg at kalkisen skal ta seg av. Så ikke sett inn tall her. Bare skriv binomialformelen sånn som dette. Og så setter vi inn her kalkisen og lar den gjøre all jobben.